Så da skal vi begynne. Da det Magne Ogdendal fra Petroleumstilsynet som innleder. God morgen og vel overstått påske. Og velkommen vil jeg også si til støyseminar. Det er 200 påmeldt, og det betyr at det var fullt og en måtte sette strek. Og det er jo veldig gledelig da, at det har så stor interesse for dette temaet. Partene i vår næring, det vil si arbeidstaker, arbeidsgiver og myndigheter, har jo vært opptatt av dette problemet, denne utfordringen da, som illustreres ved begrepet støyrisiko. Det har vært på agendaen til partene i mange år, og det har blitt jobbet litt med det her og der, men slik som Petroleumstilsynet så det, så var det som ble gjort av støyreduserende tiltak, det var ikke tilstrekkelig. Så fra tilsynets side så har en mast litt på tiltak. Og opp gjennom årene så har videre, mener vi, næringen sammen med myndighetene generert tilstrekkelig kunnskap til å kunne iverksette tiltak. Og det er denne tiltaksfasen som er den viktige fasen vi er inne i nå. Problemet ble satt skikkelig på agendaen i 2011 ved beslutningen om å lage et prosjekt hvor partene skal delta i dette prosjektet. Og det får vi jo høre mer om etter meg da. Men 2011 er sånn sett et veldig viktig år når man fikk støy på agendaen på en god måte. Og alle er glad for det, i hvert fall er vi veldig glad for det i Petroleumstilsynet. Som jeg nevnte, så mener vi at det er opp gjennom årene generert tilstrekkelig informasjon til å kunne definere og iverksette tiltak. Og det er dette vi håper skal skje nå utover i tid, hvor prosjektet vil ha en vesentlig rolle. Og dagens seminar, det vil sette lys på en rekke deltemaer som bidrar til å spre kunnskap og bygge opp under tiltak. Og jeg håper dagen i dag blir veldig nyttig for alle, hvor hovedtemaet er reduksjon av støyrisiko. Takk. Neste som skal opp, det er Aud Nistav, som er fagsjef for HMS i OLF, som skal ha kontroll på dette støyprosjektet vi kjører på industrinivå. Dette er et av de største prosjektene vi kjører i OLF-partiet, sammen med fagforbundene og Petroleumstilsynet er med. Så nå skal vi dra gjennom hovedlinjene i det prosjektet, sånn at vi alle får en sånn god oversikt over hva vi jobber med i tiden fremover. Vær så god. Takk. Først og fremst få sjekke ut alle hører meg. Ja, godt. Jeg vil bare få lov til å gjenta det som Magne Ogdendal sa i sted, om at jeg er utrolig imponert over at så mange har funnet veien hit i dag og bruker dagen etter påskeferien til å stille på støyseminar. Men det forteller oss også at dette er en problemstilling som enda ikke er løst, som vi har uoppgjorte aktiviteter foran oss, og det representerer det at dere kommer nesten 200 stykker, det er et bevis på det. Jeg skal altså si litt om dette støyprosjektet og bakgrunnen for prosjektet. Jeg skal si litt om hvordan prosjektet er bygd opp, organisering og ikke minst innholdet og hvilke hovedaktiviteter prosjektet konsentrerer seg om. Magne Ogdendal sa litt om bakgrunnen for prosjektet, og at 2011 er et veldig viktig år. Jeg har også lyst til å trekke fram 2010, og kanskje enda tidligere. For noen år siden, jeg er arbeidsmedisiner, som noen av dere vet, og for noen år siden så var det omtrent slik at i det arbeidsmedisinske miljøet så ble alle fysiske arbeidsmiljøutfordringer, de var på en måte avlyst. Det påstod noen at vi hadde full kontroll over. Sånn at det var kun det psykosociale arbeidsmiljøet, ergonomi og andre påfestninger som stod på agendaen.
Vi skal ikke glemme de, men etter min mening så har vi fortsatt mye å gjøre i forhold til det fysiske arbeidsmiljøet, derav støy og vibrasjoner er et viktig, eller to viktige temaer. Og jeg har bare lyst til å gi honnør til seg for å sette støy og vibrasjoner på dagsorden, slik de gjorde på et klimaneseminar som ble gjennomført da i mai 2010. I 2011 så arrangerte Petroleumstilsynet et frokostseminar, tror jeg det var 1. februar, Olav, hvis det ikke var helt, husker helt feil det. Det var, sånn som jeg forstod det, en del av satsningen til Petroleumstilsynet med at man hadde da løftet støy opp som et av hovedsatsningsområdene for 2011. Og oppsummeringen fra det seminaret, og det er mine personlige oppsummeringer, så de som representerer Petroleumstilsynet her får korrigere meg hvis jeg har oppsummert feil. Men det er dette med at risiko knyttet til støy er kjent. Vi kjenner veldig mange mekanismer knyttet til støy, at det kan forårsake støyskade og så videre. Men det er også en del forhold som vi kanskje ikke kjenner til, det skal jeg komme litt tilbake til. Men risiko, hovedrisikoen knyttet til støy er kjent. Så vet vi også at potensialet for støyreduserende tiltak er stort, fordi at vi er ikke mål, det skal jeg også komme tilbake til. Og så viser det også at den indikatoren som Petroleumstilsynet, RNNP, støyindikator, bruker som viser, som nærmer seg en signalindikator på om vi har støyeksponering under kontroll eller ikke, den har flatet ut, den har i hvert fall ikke vist en signifikant nedgang. Og ergo så har ikke vi kunnet vise til at vi har en dramatisk, i hvert fall positiv utvikling på dette med kontroll på støyeksponering. Og erfaringene fra tilsynet deres, det viste da at avvik fra regelverket fant man i flere tilsyn. Dere har vel korrigert meg senere og sagt at dere fant i alle tilsynene, faktisk. Man fant også, har også funnet at flere stillingskategorier, der finner man at man overskrider støykravene. Man har også kartlagt at det er veldig få tekniske tiltak kontra dette med hørselvern og oppholdstider. Og det er få tiltak rettet mot håndholdt verktøy. Så industrien ble utfordret, og industrien svarte. Partene i Sikkerhetsforum kom sammen og diskuterte hvordan kan vi på best mulig måte håndtere støyutfordringene i næringen fremover. Hva bør vi gjøre? Og hva bør vi oppnå? Jo, vi bør i alle fall oppnå at oljeindustrien kan bli kjennetegn av at støyeksponeringen på hav, altså offshore, og på landanleggene våre, er innenfor regelverkskravene og er under kontroll. At vi har kontroll på risikoen knyttet til støy. Og så må vi også få til å vise at vi får til en trend som viser at antall nyoppståtte hørselsskader, det skal ned mot null. Og med dette som bakgrunn, så etablerte vi da prosjekt Støy i petroleumsindustrien. Jeg har tatt med denne lista her over hvem som sitter i styringsgruppa for å vise den bredden vi har i dette arbeidet, for å vise alle de partene som deltar i og støtter og bidrar til støyprosjektet. Og det kom også fram her i prosjektbeskrivelsen. Vi har altså en styringsgruppe som jeg viste til tidligere. Prosjektet er sponset av Oljeindustriens Landsforening, OLF, og Norsk Industri. Norges Rederiforbund har foreløpig valgt å avvente å gå inn i dette prosjektet, men vi håper at også Norges Rederiforbund på sikt blir med oss. Vi har organisert prosjektet som dere ser i 7 delprosjekter, eller underområder. Og nå er det en gang sånn med støy, at støy er noe som alle har et forhold til. Og jeg mener en kan noen ting om. For en kan liksom høre at noe er støyende, noe er støysvagt. Men min erfaring er at jo mer jeg prøver å sette meg inn i dette med støy og støyeksponering og støyskade, jo mer komplisert og vanskelig blir det. Og vi fant da ut at for å i det hele tatt kunne håndtere et prosjekt om støy, så måtte vi prøve å avgrense det temamessig, slik at vi kunne liksom håndtere problemområdene enkeltvis.
Det betyr ikke at dette her er sånn våsamme vanntette skott mellom, men alle disse delprosjektene samarbeider på tvers, men dette her var for å, for å gjøre det mer håndterlig. Og da er det områdestøy, altså den støyen som blir produsert i anlegget. Du har egenprodusert støy, som er definert som den støyen som gjerne håndholdt verktøy, vanngjetting, sandblåsing, vinkelsliping, den type ting. Helikopterstøy, så vår næring er jo ganske spesiell, fordi at all personbefordring av arbeidstakere til og fra arbeidsplassen, det skjer via helikopter. Og der har vi en god del problemstillinger knyttet til helikopterstøy. Barrierekontroll, ikke bare hørselvern. Men hvordan kan vi faktisk oppnå og etablere gode nok barriere der vi faktisk har støynivåer som er for høye? Subsea, som er et godt norsk ord, beklager det. Men det er altså da støy og støyeksponering for de som i perioder jobber under vatten, altså dykkerne. Og da er det oppfører støy seg, får man støyskader på samme måten i et annet medium som vatten sammenlignet med luft. Hvordan kunnskap har vi om det? Vibrasjoner er veldig mye knyttet til egenprodusert støy, skal jeg komme tilbake til. Og det vet vi, og har kanskje hatt veldig lite oppmerksomhet rettet mot i mange år. Og så har du det vi har kalt for sårbarhetsfaktorer, eller sårbarhetspåvirkende faktorer. For det er faktisk slik at noen av oss, vi pårar oss en støyskade veldig lett, mens andre ser ut å tåle det meste uten at det viser igjen når man tar og måler hørselen deres. Og så har han da besluttet at for alle disse aktivitetene så skal jeg prøve å jobbe fram beste praksis, se på arbeidsprosesser, er det behov for forsknings- og utviklingsaktiviteter, kan vi endre arbeidspraksis, er det nødvendig å delge stillasmaterialet ned på gretingen, eller kan du faktisk håndtere rivning på en annen måte? Dette må sammenligne seg med andre. Har vi behov for nye analyser av det materialet som vi allerede har? Behov for kunnskapsspredning? Ja, i aller høyeste grad. Må vi forbedre standarder? Ja. Og dette med helseovervåking, er det optimalt slik det foregår i dag? Og prosjektorganiseringen viser da, jeg stammer på bransje men, som i stad, men da med navn på de som deltar, eller som er delprosjektledere. Ambisjonen, det er at olje- og gassindustrien, både på land og til havs, skal være en foregangsnæring. Vi skal prøve å være litt bedre enn alle andre næringene, sånn at vi kan gå foran som et godt eksempel. Vi skal ha kontroll på støyeksponeringen, og vi skal ligge innenfor regelverkskrav. Og så skal vi prøve å jobbe fram noen objektive kriterier, det vil si prøve å jobbe fram en målindikator som faktisk viser om vi har fått til å redusere risikoen for å utvikle støyskader, eller at vi har kontroll på støyeksponeringen. Kanskje er risikotimer som du faktisk er eksponert for støy et godt alternativ. Vi får se. Vi kom til å søke kunnskap og allerede begynt. Søke kunnskap i andre næringer i Norge, men også andre næringer og tilsvarende industri i andre land og forskningsmiljøer der. Og det er veldig viktig at dette prosjektet og de resultatene og leveransen som prosjektet til slutt får, ikke bare blir noe som blir kommet olje- og gassindustrien til gangs eller til nytte, men at vi også har en overføringsverdi til annen industri. Så dette med å samle, skape og spre kunnskap om støy, og ikke minst om effektive støyreduserende tiltak. Veldig viktige leveranser. Dette seminaret er en del leveranser av prosjektet. Det vil si å spre den kunnskapen som vi skal få om prosjektet, gode tiltak som vi skal høre om senere i dag. Alle tiltak, store og små, som støtter opp om ambisjonene som vi presenterte på forrige bilde. Så tror jeg det også det er viktig at dette prosjektet jobber litt med kost-nytte-analyser. Kost-nytte-analyser for å vise at det nødvendigvis ikke koster 5 milliarder kroner å få til gode støyreduserende tiltak.
For det en sånn forestilling vi har, i hvert fall i de 20 årene jeg har jobbet innenfor dette området her, at hver gang du snakker om Støre, du ser en tiltak, så det koster penger. Det må vi tenke litt mer på. Kanskje kan vi i dag gå hjem med noe inntrykk av at det ikke sikkert at det så ille at vi kan, ja, noe koster enormt mye penger for å få det til, og andre ting koster mye mindre. Og så det faktisk å vise da at vi får fram gode beste praksiser, gode forslag, gode metodebøker, gode måter å spre kunnskap på innen utgangen av prosjektperioden. Og foreløpig så tentativt så skal dette prosjektet være avsluttet ved utgangen av desember 2013. Så skal jeg gå kjapt gjennom de ulike delprosjektene. Jeg sa nettopp i sted at områdestøy beskriver problemstillingen knyttet til støy fra anlegget, altså kompressorer, turbiner, selve anleggsprosessen. Og det som er målet for delprosjektet, det er å prøve å finne fram til om det systematiske arbeidet knyttet til støy er godt ivaretatt, spesielt i forbindelse med prosjekteringsprosessen. Fordi at når et anlegg er bygd, så er det bygd. Og da er det fryktelig vanskelig, og det er dyrt også, å drive og flikke på allerede konstruerte anlegg, allerede designet anlegg. Så det å komme inn i forkant og sørge for at de allerede i kontraktsfasen velger støysvake moduler og løsninger, det er lurt. Så derfor så har dette delprosjektet satt øverst dette med å gå inn i prosjekteringsfasen. Hvilke premisser blir gitt under leverandørene? Hvilke kompetanse har prosjektene? Hvordan blir den brukt? Og ikke minst, hvordan blir denne, og hvem etterspør den kompetansen? Det er kanskje det vi, om de som, vi snakket for noen år siden om bestillingskompetanse. Altså de som er i prosjektet må bestille den rette kompetansen for å få de rette rådene. Men da må de ha nok kunnskap selv til å vite at dette kan de ikke nok om. Sant? Det den runden der. Jeg vil også jobbe med forbedringsforslag til NORSOK S002, spesielt på dette som går på modifikasjoner. Prøv å jobbe fra beste praksis. Vi får eksempler i dag. Og dette med teknologiutvikling. Hva er det som skjer? Hva er det som er på markedet? Hvem er det som tenker på å utvikle noe nytt? Og så er det gjerne sånn at det blir ikke utviklet noe nytt før noen etterspør noe nytt. Og så må vi få gode verktøy, sånn at vi kan bruke gode verktøy til å foreta risikovurdering. Altså risikovurderingsmetodikk. Egenprodusert støy, det kommer fra håndholdt verktøy, som gjerne blir brukt av i forbindelse med bygging, vedlikehold, bearbeiding, riving, sliping, fjerning av maling og alt dette her som dere kjenner til. Og målet for dette delprosjektet, det er i all hovedsak å redusere støynivået fra egenprodusert støy til aktuelle støynivåer. Og da må man også tenke på alternativ teknologi og arbeidsprosesser, fordi at vi bruker den dag i dag teknologi som ble utviklet på 1800-tallet i olje- og gassindustrien. Stikkord nålepikking. Samtidig så leser vi om at vi, og vi kjenner til, og vi jobber med at det blir borret brønner på 1000 meters havdybde. Og brønnene er både 1, 5 og 10 kilometer lange, og de går både rett ned til sides og skrått. Det burde være mulig å utvikle ny teknologi på dette området også. Men da må det etterspørres. Og da må det etterspørres også i kontraktene i forhold til leverandører og underleverandører, altså i forhold til kontraktsforhold mellom operatør og leverandør og underleverandør. Vi må også ha en oversikt over ja, hvilke verktøy er det, og vi må ha kunnskap om hvilke verktøy er verst og hvilke er best. Hva er mest hensiktsmessig i forhold til den prosessen jeg skal jobbe med. Kanskje er det lurer oss å bruke et fryktelig støyende og vibrasjonsgivende verktøy, hvis jeg skal bare bruke det 10 minutter, kontra at du må jobbe 15 timer med det andre verktøyet, som bare gir litt reduksjon. Den type avveninger er vi nødt til å gjøre. Vi må se på alternative prosesser. Går det an å jobbe på en annen måte, eller må en faktisk stå og hakke det der løs, så vi skal slitte ut opp og si på med hånden. Så dette med ny teknologi, vurdere fjernsynsoperasjoner, veldig viktig.
Og da også på grunnlag av dette utarbeide beste praksis, gi folk I den skarpe enden av arbeidet gode råd I forhold til hva som lurt å gjøre. Det hjelper ikke at jeg håper å si, vi, eller hvis jeg skal få lov til å bruke et litt, kanskje litt ladet uttrykk, men vi I menigheten som spesielt interessert I støy vet nok om dette her. Det faktisk de som har de hendene som jobber med dette her, som må gis den rette kunnskapen og få en god nok forståelse av hva dette her og hva de skal velge. Og så må det bli, selvsagt, bli lagt rett, til rette slik at man faktisk har da de rette verktøyene tilgjengelig. Og dette, ser dere, henger veldig tett sammen med vibrasjoner. Og da mener jeg altså mekaniske vibrasjoner, spesielt hånd-arm, har dette prosjektet valgt å konsentrere seg om. Vi tror det behov for økt bevisstgjøring I bransjen, kunnskap om dette her, og at vi må også bringe inn en bedre forståelse av hvordan en håndterer risiko knyttet til vibrasjoner. Og da har han da tenkt at I samarbeid med egenprodusert støy, så må han også her vurdere prosedyrene for innkjøp. Det hjelper ikke å velge noe som innmari vibrasjonssvagt, hvis det verstingen på markedet I forhold til støy, og vice versa. Sånn at en må gjøre dette her i tospann, skulle jeg si. Viktig med kunnskap, at en vet hvor man skal finne denne kunnskapen. Og en må kanskje også prøve å identifisere hvilke oppgaver det som de verste, og hvor bør man faktisk da rette skytse for å legge inn alternativ arbeidspraksis eller iverksette andre tiltak. Så beste praksis, retningsliv for håndtering av risiko tror vi viktig. Dette med gode metoder for risikovurdering. Og ikke minst, det ser vi ikke bare for dette området, men det ser vi også innenfor pakninger på flenser, hvordan skal vi vite. Der ikke noen ens praksis for merking av utstyr. Sånn at den fargekoden som rød hos en leverandør, den plutselig grønn hos den andre, mens den røde da betyr stikk motsatt hos den tredje. Altså, dette må vi prøve å få kontroll på. Barrierekontroll, det vil si hvordan kan vi sikre at eksponering og risiko for hørselsskade eller støyskade under kontroll og ligger innenfor regelverkskrav. Da tenker vi på skjermingstiltak, altså fysiske barriere. Dette med oppholdstider, altså begrensninger I tid, og personlige barriere, og da snakker vi om hørselvern. Og det vi først og fremst vil prøve å få fram kunnskap om, det eksisterende praksis I anleggene våre. Og så må vi også gi mest mulig konkrete anbefalinger og bruk og valg av hørselvern. Når skal det være dobbelt? Når det hensiktsmessig å bruke den ene typen kontra den andre? Og her det veldig mye... altså en øyrepropp ikke en øyrepropp, og en øreklokke ikke en øreklokke, som de fleste av dere vet. Men det veldig mange som ikke vet det, og som faktisk avhengig av dette her, veldig mange arbeidstimer. Og man må få ut rett kunnskap, slik at vi I hvert fall når vi putter på oss hørselvern, så må vi I hvert fall ha den effekten som vi ønsker av det. Og så det dette med ny teknologi innen hørselvern, og der jo et stikkord som mange av dere sikkert har hørt om, Quiet Pro, som jo en virkelig nyvinning på området. Men dette med fysiske barriere, altså hvilke aktuelle løsninger finnes det, hvordan kan vi få god nytte av de? Dette med å tenke, altså hva skal til for gjennomføring, altså få fram gode eksempler som vi også skal prøve å få fram I dag, og at vi faktisk da må tenke litt mer tverrfaglig kanskje enn det vi har tradisjonelt gjort. Og så dette her med tidsbegrensning. Vet vi egentlig om det virker godt nok? Det en av de viktigste barrierene vi bruker I dag, men vet vi egentlig om det virker godt nok? Og blir det etterlevd I den grad hvis det virker? Det er blitt utviklet støykalkulatorer. Hvordan kan vi bruke de? Og dette med å få vurdert egenprodusert støy og områdestøy og sette sammen. For det den totale eksponeringen som faktisk den enkelte arbeidstaker blir utsatt for, som betyr noe om du utvikler en støyskade eller ikke. Hørselvern og opplæring et stikkord, og hørselvern og evaluering av ulike løsninger viktig.
Når det gjelder helikopterstøy, så er det denne logistikken da av at vi alle må reise ut med helikopter, og vi må reise inn igjen med helikopter for å komme til og fra arbeidsplassen. Og da er det problemstillinger som er knyttet til hele det personell, og ikke minst også til alle passasjerene. Men selv om helikopterpiloter ikke hører inn under Petroleumstilsynet eller Sikkerhetsforum eller sitt ansvarsområde, så ønsker vi også, og i den grad vi i stand til det, kanskje å komme med råd i forhold til andre personellgrupper, som for eksempel helikopterpiloter. Men først og fremst så må vi da vurdere risikotiltak knyttet til passasjerene på, inni og av helikopteret. Alle de som oppholder seg inn i helikopteret i forbindelse med transport, og dette som går på arbeid på helidekk. Og da må vi innhente erfaring. Og så må vi gå gjennom og vurdere de prosedyrene vi har, og eventuelt foreslå endringer i prosedyrer og metoder der vi ser at dette er aktuelt. Og så må vi faktisk vurdere, kan vi nok om dette her, eller må vi faktisk innhente ny kunnskap, nye målinger, nye analyser? Og prøve da å utarbeide beste praksis for sikker og mest mulig støysvak helikoptertransport. Så var det dette med sårbarhetspåvirkende faktorer. Det er individuelle forskjeller i forhold til hvor utsatt vi er for å pådra oss støyskader. Og det kan være permanente forhold, eller det kan være ting som endrer seg over tid. Sånn at dette prosjektet må først og fremst konsentrere seg om å identifisere og ikke minst spre kunnskap om sårbarhetspåvirkende faktorer. Så er det også dette med å jobbe med god metodikk i forhold til å identifisere hørselsskader tidlig nok, sånn at vi kan komme med tiltak før en støyskade som ikke kan helbredes, før en støyskade blir så alvorlig at den blir invalidiserende, eller for hvis en kan komme inn med tiltak og på et tidlig stadium, så kan en sikre faktisk at folk får en god kvalitet på livet sitt uten at de går helt ned i støyskadegrad 3 eller hver. Oppfølgingsrutiner er viktig, og økt kunnskap for å forebygge hørselsskade. Både på arbeidsplasser og andre plasser. Hvor mange av dere er det som har hageflekk, eller driver og steller med hagen til andre her? Oppe i labben. Ja. Hvor mange er dere som klipper plen? Ja. Hvor mange av dere er det som bruker hørselvern alltid når dere klipper plen? Opp med labben. Det blir litt tynnere i rekken igjen. Og det skal dere tenke litt over, sant? Fordi at det er den totale summen som gir oss plagene våre, eller som faktisk er med på å bidra på å redusere hørselen. Det er et veldig, veldig viktig organ som vi skal ta godt vare på. Så hvis alle, hvor mange er det noen som har tenkt å love meg at når de nå skal klippe plenen fremover, så skaffer man seg hørselvern, og så tar man det på hver gang man klipper plenen? Ingen? Jeg blir dritsur hvis dere ikke gjør det. Tenk litt på det når dere kommer her. Der er sårbarhetsfaktorer som for eksempel visse medikamenter, visse typer antibiotika, hvis du får en sånn lungebetennelse eller dårlig hals eller et eller annet sånt, så kan den medisinen i en kortere periode faktisk gjøre ørene dine eller hørselsorganene mer sårbare for å pådra deg en hørselsskade. Det finnes kjemikalier som har samme effekt. Og vi vet også at hørselen blir svakere med alderen. Jeg var inne på dette her med rutiner for helseovervåking og dette med kvalitetsstandarder, hvordan vi etterlever vi dette her. Videre dette som går på rapportering av hørselsskader. Jeg har jobbet såpass lenge med denne materien at i en periode når du ringte til myndighetsorganet og spurte om å få en statistikk over de du hadde rapportert inn, så sa jeg, nei, det visste de ikke, for det lå i skuffen i kjelleren. Vi må bruke statistikken vår, vi må bruke de rapportene på en god måte, slik at det kommer folket til gode. Terskel for iverksetting av tiltak. Ja, hvor mye forandring skal du ha på audiometrien din før du liksom slår på hørselstesten din, før man skal i gang med tiltak? Ikke helt svart-hvit. Og så må vi prøve da å bidra til å legge forhold til rette for en god samhandling mellom driftshelsetjenestene for operatør
ansatte, og ikke minst også for leverandøransatte, slik at man kan jobbe på tvers. Og der er det en del utfordringer, både med hensyn til logistikk og andre ting som dere kjenner til. Kort om undervannsaktiviteter og støyeksponering. Det er rett og slett for å prøve å samle inn kunnskap om hvordan støyskader oppstår under vatten, og hvordan en på best mulig måte kan forhindre at folk blir skadet. Vi har ikke mye dykking, vi skal ikke ha mye dykking. Det er en risikosport, men der forekommer dykking, og da må vi vite at vi skal også ivareta de arbeidstakerne som har arbeidsdagen sin under vatten. Takk for at dere vil høre på meg. Nå er det Terje Hansen fra Aker Solutions som skal snakke fra... Han er... Var det karrierende? Du hadde en... Nei, jeg er ikke varekoordinerende. Kan du være noe ut? Det finnes det også. Og se det fra arbeidstakers ståsted. Ja, mitt navn er Terje Hansen. Jeg jobber da som... Varekoordinerende hovedvernerbud i Aker Solutions MMO AS. Det er selskapet er slått sammen av to tidligere, så heter Aker Offshore Partner og Aker Elektro. Så vi er 3500 ansatte, og vi har en pluss minus 160 vernerbud. De prosjektene sier pluss minus, og prosjektene går litt opp og litt ned. Jeg har fått titlen «Vi skal kjempe støysakene» til ørene faller av. Håper ikke vi kommer så langt. Men jeg selv er en av de uheldige med tinnitus, og så har du mange sagt at venstre øyre mitt er sånn halvveis på vei til å ramle av. Så jeg vil si og mene noe litt om hva holdning vi skal ha til dette her med støy. I 2011 så mottok Arbeidstilsynet 1445 meldinger om arbeidsrelatert sykdom innen støy. Det er hele spektret. Spør du meg, så er det skremmende høyt tal. Og så er det hvordan vi skal forebygge dette. Det sa jo ut en del om nå i det foregående innledningen. Jeg mener vi må etterleve det som står i arbeidsmiljøloven. Hele arbeidsmiljøloven går på at vi skal ivareta oss arbeidstakere når det gjelder helse, miljø og sikkerhet. At vi har en trygg og god arbeidsplass, og helse blir ivaretatt. Da mener jeg i forhold til arbeidsmiljøloven, så har vi paragraf 2.2, hvor det står noen arbeidsgivers plikter overfor andre enn egne arbeidstaker. Altså, det vil si i den paragrafen står det at arbeidsgiver skal være like pliktoppfyllende for å innleide seg ned for sine egne med ivaretar og ha et godt forsvarlig arbeidsmiljø. Som for eksempel logiselskapet, når vi er i entreprenørbransjen ute, så skal vi ha de samme kjørereglene for å ivareta vår helse. Det kan da vel i hvert fall tidligere være litt sånn varierende, men det mener jeg det med frontstøpte øyrepropper. Altså, operatørselskapet delte det ut til sine egne ansatte, men for oss entreprenører var det ikke like lett. Men nå er det jo sånn at i hvert fall i Aker Solutions så har vi fått tilbud nå til uttale ansatte om å få seg formstøpt øyrepropper, og der er det et stort antall som helst på for å få det. Paragraf 2.3, det går på arbeidstaker medvirkningsplikt. Altså hver enkel arbeidstaker skal selv engasjere seg i å ha en trygg og sikker arbeidsplass. Men jeg tror ikke alle som vet om dette, hva som står i den arbeidsmiljøloven, men det er også en viktig paragraf å etterleve. Gjør vi det, og står på barrikadene og gjør beskjed, så mener jeg mye kan bli gjort i en positiv retning. Og så er det å se på muligheter for å fjerne støyskilden. Jeg mener, der må man se litt på når man bygger altså en designerplattform. Jeg mener det er mye gode produkter ute på markedet, men det er noe som heter økonomi. Sånn i hermetegn heldigvis er vi nå i en høykonjunktur, da, så det bør ligge til rette med at det skal være penger for å investere i det rette utstyret og bygge en plattform, sånn at
det med kropp og sjel blir ivaretatt. En annen ting det med å fjerne støyskilden, det for oss som bygger plattformer inne på land, så det ikke like lett, for vi har noen planer å forholde oss til. Da det mye fokus på plan. Etterlever plan, og det noen bonuser hvis vi blir ferdigstilt med så og så mye systemer man bruker på en plattform til denne den tid, så vil den tilfelle så og så mye penger. Og da blir det mye fokus på det, og så blir det mindre fokus på oss som arbeidstakere. For det jo sånn at når man bygger en plattform, så står vi x antall arbeidsgrupper i samme rom og utfører et stykke arbeid. Da det ikke like lett å ivareta den rette arbeidsatmosfæren for de arbeiderne som der. Det går også på det med støy. Men heldigvis så det i hvert fall nå innenfor verktøy, det kommer mer og mer utstyr som gjør mindre støy fra seg. Det er også veldig bra å oppfordre folk i bransjen og bruke tid og krefter på det, og så se hva det verktøy til å bruke som lager mindre støy. Så går det også på det å foreta risikovurderinger før arbeid starter, altså det med sikker jobbanalyse. Det er også jo viktig i hver arbeidsoperasjon, og vi aldri har det så travelt. Så skal en har ta sin tid til det. Det blir jo sagt hos alle oljeselskapene at de skal ta den tid de trenger for å jobbe, gjøre jobben trygt og sikker. Men jeg merker jo det når det tidspress, så det kreativitet. Derfor har vi 1445 arbeidsrelaterte sykdommer innenfor støy. Om vi liker det eller nei. Det har også mye forholdning til både arbeidsgiver og arbeidstaker. Arbeidstaker er jo selvfølgelig opptatt av å ivareta kropp og sjel, men det går mye på uvitenhet. Og så er det sånn at når du midt oppi det, så har du et engasjement og får en jobb ferdig, at du glemmer deg av. Bevisst, ubevisst. Til slutt så har vi det med å bruke korrekt hørselvern. Det skal jo være den siste barrieren. Man skal ta og gjøre alle de foretakene kan gjøre i forkant av en jobb for at den skal unngå. Men når den skal bruke hørselvern, så det viktig at vi får utlevert korrekt hørselvern. Det være seg egne ansatte eller innleide. Og det være seg øreklokker, sånn dobbelt øreklokker, det være seg formstøpte ørepropper. Jeg mener alle må få et tilbud for å kunne ivareta sin hørsel. Klarer vi det, så er mye gjort med at vi skal få ned det med støyskader. Men jeg må jo også oppføre det, i hvert fall oljeselskapet, at en gang det er å bruke tid og krefter på å bruke ting og tang som lager minst mulig støy og investere i det rette. Og bruke noen millioner ekstra. Og hvis de mener noe, det nytter ikke bare med flotte taler her på en konferanse her i dag, og så skjer det ingenting ute i den spisse enden. Det der ute i den spisse enden, det der de må foreta de rette investeringene fremover. Gjør han det, så mener jeg at vi kan få talene i riktig retning, og at alle der ute, om det operatører eller leverandører, har et godt og sunt arbeidsmiljø. Takk for oppmerksomheten. Nå skifter vi fokus. Nå har vi hørt fra myndighetene, vi har hørt fra industrien, og vi har hørt fra de ansatte. Nå skal vi høre på styring med Susie Williams. Fra Aker Solutions igjen, som startet. Når jeg ble bedt om å komme med et innlegg, så skrev jeg at første titlen, før jeg begynte å skrive innlegget, og titlen som står i programmet er «Stille som graven» eller «Hvordan møter man kravene til kresende kunder?». Men jeg tenker på at salen kommer til å bli fylt av disse kresende kunder, så kanskje jeg skal moderere meg litt. Så da ble det, hvordan kan vi møte strenge støykrav? Så det skal vi prøve å se litt på nå. Stille som graven, skrev jeg i starten. Hva mener vi med det?
Jeg hadde ganske nylig på et nytt prosjekt jeg begynte å jobbe med, sjans til å se på noen støykrav til... støykrav til en av disse kresne kunder, hvor som vanlig det kommer kravene om, ja, som vi kjenner igjen, sånn type krav. Når vi begynte å bla gjennom spekken, så kom dette. Og det nederste der, mortuary. Det har jeg aldri sett før. Første tanken var, who cares? Det er kanskje ikke de vi skal se på. Men det var litt spesielt. Kanskje også fordi vi som jobber egentlig I sikkerhetsavdelingen rundt omkring, hvis man trenger et sånt rom, så har vi gjort egentlig et veldig dårlig jobb offshore. Så vi får satse på at vi ikke trenger det. Vi skal møte kravene for de levende. Og levende folk som har øret fortsatt I behold, de ikke har datta enda, forhåpentligvis. Og hvordan skal vi gjøre det? Ja, det veldig enkelt. Vi for en god del år siden utviklet det liksom nåværende utgave av Norsok S002. Og det har vi oppskriften helt klar. Det står fint beskrevet I Annex H akkurat hvordan man skal følge et prosjekt I engineering, I design, og også I modifikasjonsprosjekter. Og da det veldig enkelt at man spesifiserer spesifikke områdekrav. Det står I Annex A, så det bare lett å tolke hvilke krav vi skal sette for alle områder. Vi skal lage et støydataark med krav som skal sendes ut til mulige leverandører og alle støyende pakker og utstyr som skal plasseres på et anlegg. Og disse leverandørene skal sende oss garanterte verdier. Og så bruker vi de garanterte verdier I områdeberegningsmodellene vi har for å vise at disse verdiene betyr at vi skal overholde de områdekravene som står I Annex A. Og så skal vi ta litt høyde for andre kilder I området, for eksempel rørstøy, HVAC-støy og så videre. Så følger vi opp utstyrsstøy under design og konstruksjon av disse pakkene mot leverandørene. Og så kjører vi en aksepttest, FAT, fabrikasjonstest, hvor vi måler støy. Og ha kvalifisert personal til stede, både fra prosjektet og fra leverandøren. Og da kan vi akseptere de endelige verdiene som har kommet. Vi I mål, kjempefint, alt gjort. Eller vi det? Hvor dette her går galt? Det går galt egentlig ganske tidlig. Vi merker nå, nå har jeg jobbet med dette her I en del år. Det nye leverandører som dykker opp. Det noen av de gode gamle som fortsatt leverer utstyr til offshore-bransjen. Og likevel så ser vi gang på gang at de prøver å vinne et tilbud med kostnad. Og hvis det betyr at de kan spare inn her og der, blant annet med støytiltak, så prøver de det. Og vi fortsatt finner at vi ikke får nødvendigvis gehør for at et bedre tilbud støymessig den som skal velges. Fordi det blir litt dyrere, selv om vi ønsker å ha det billigere og så videre. Det sånn at hvis de tar høyde for støytiltak, så har de lagt det inn I prisen. Eller det kommer som en opsjon. Og så ofte så blir støy en saneringspost. Og den ser vi også gang på gang. Og det har vi begynt å se enda mer av nå det siste året, vil jeg si. Da. Vi ser over hele landet mangel på ingeniører, mangel på kunnskap.
det leverandørene som taper først. De med kunnskap og erfaring har gått til blant annet oljeselskapene. Og de har ikke folk til stede og tid til å sette seg inn og lage gode tilbud og bra dokumentasjon på hva de skal komme med. Og så ofte så møter vi bare salgspersonal i tilbudsfase, og de lover alt. Alt er bra. Altså når teknisk folk overtar, så nei, det var egentlig ikke det vi kunne levere. Nei, unnskyld, det har vi ikke vi. Og det ser vi gang på gang. Og så det siste. Ja, de skjønner ikke de kravene vi stiller. Krever litt fagkunnskap, kanskje. Men de, en av de siste prosjektene jeg hadde, hvor kanskje de skjønte kravene litt for godt. De garanterte å møte krav vi kom med, bare når pakket var under idling. Det sto som småtekst nederst. Det vil si når pakket ikke, utstyr ikke gikk omtrent, da kunne de garantere kravene. Vi har vanligvis, et godt eksempel av dette her, nå har jeg hatt egentlig for en god stund siden, men det er fortsatt like aktuelt. Her ser vi et lite utklipp fra vår gode Norsak støydataarket, der hvor company specified data blir gitt. Og her ser vi, skal vi se, noen tall som vi setter inn, frekvensbånd og så videre. Dette her er noe jeg faktisk mottok en gang fra en leverandør. Og jeg stusset veldig lenge over på hva han egentlig hadde prøvd å fortelle meg. Og så, ikke sant, han hadde kommet med garantert nivå, jo. Ligger fint under kravet der. Og så bortover. Tallene var bare helt hårreisende. Og så når han kom til 1 kHz og 2, så da hadde han gitt opp. Og det som viste seg var at han skulle legge seg pent og puntlig under kravene. Skal vi se, 63, 125, 250 hertz, 500. Han skulle legge seg akkurat under kravet. Og så når han kom til 1K, da ble det litt vanskelig. Da skjønte han ikke lenger hva det gikk på. Og det husker jeg tok det opp med ham i et møte, om han virkelig skjønte hva han hadde. Og han var ganske flaut. Han sa, beklager. Vi lager disse tilbudene, vi har så kort tid, vi er presset for tid. Dette her skulle aldri ha skjedd, så han skjønte hva han hadde gjort galt i utgangspunktet. Men det er bare typisk hva kan skje. Jeg vil si at dette er jo en god stund siden, da, fordi Norsok dataarket nå står det 1000 og 2000 og 4000 i tilfelle. Vi gjør det litt enklere for dem. Ja. Men hvilke andre problemer oppdager vi også? Vi klarer ikke alltid å gjøre den testen som står i Norsok. Av forskjellige årsaker. Det kan være at prosessen, ja, det er ikke mulig å gjenspeile prosessen, et litt større prosesspakke. Vi kan ikke bruke det samme medie som kommer til å bli brukt under drift. Det er ikke mulig å ha et testoppsett som gjenspeiler virkeligheten ganske enkelt. Og ikke minst kostnaden. I noen tilfeller, noen av de siste prosjektene jeg har vært med på, så har for eksempel fullskale testing av kompressorpakkene blitt sløyfet, rett og slett på grunn av kostnaden og tid. Og da får vi ikke verifisert støynivå i det hele tatt før innkjøringsfasen. Og da begynner det å bli litt sent, ikke sant? Ikke bra. Men hva kan vi gjøre under innkjøringsfasen? Når jeg ble spurt om å holde et innlegg, så ble det presisert at her skal vi være positive i dag. Her skal vi se på alle de positive tingene, og hva som er bra, og hva skjer i miljøet i dag. Så jeg skal fortelle litt om det vi har hatt, sånn, full oppfølging etter alt av utstyr er levert, og hva man kan oppnå hvis man er litt ivrig å følge med
i innkjøringsfasen og byggingen. Dette her noen eksempler fra Gjøe-plattformen, som min gode kollega Knut Udnes har vært med på. Og han var med 100% integrert i Statoils commissioning team. Både på site, på Stord, og senere offshore, basert på Florø. Og på den måten så kunne han følge med i utvikling av masse ombord. De aktivitetene som fikk være med på, var jo egentlig det meste da. Når plattformen lå atshore, onshore, inshore, på Stord, så kunne man måle områdestøy, spesifikt fra utstyr. Det bare fikk ikke gjort verifikasjonstester hos leverandørene, så kunne man gå inn og gjøre målinger der. Måling av områdestøy på grunn av HVAC. Vurdering av måling av vibrasjoner i plattformdekkene. Videreføring av V-akene, følge ut akene der. Komme med tekniske løsninger som lettere å implementere under bygging enn det etter oppstart. Varselskilt, sørge for at korrekt varsling ble gjort. Som sagt, oppdatering av V-akene. Og organisere all form for teknisk tjeneste innenfor akustikk, vibrasjon og støy. Så når det kom offshore, så var det full måling under commissioning. Videre evaluering av vibrasjoner og endelig oppdatering av V-akene. Det som ble fulgt da, var Statoils rådgivende dokument for kartlegging og tiltak. Og OLFs retningslinje for håndtering av hørselsskadelig støy. Skulle egentlig prøve å vise deg en link her til hele dokumentet som dette bitte lille utdraget er tatt fra. Det ble et kjempe regneark dokument, full dokumentering av alle områder på plattformen. Både atshore og offshore. Som du ser, de hadde systemene, tagnummer som var relevante, område, data, oppsummering av hva som foregikk. Og vurdering av resultatene. Til slutt så ble det et link til alle måleresultatene. Og disse ble bare et lite utdrag. De skjemene som ble brukt viste alle målepunktene, informasjon om situasjonen og målingen ble foretatt. Det var jo flere sider, det bildet der målingen ble gjort. Total oversikt over hele plattformen. Det gjaldt både boligkvarter og hele prosessen i utility-områdene. Som sagt, vi skal komme med positive erfaringer i dag. Det er jo selvfølgelig, jeg er jo så vidt i gang, og det er jo sikkert noen punkter som ikke er 100% i dag. Men jeg tror de positive erfaringene godt går frem for de negative. De erfaringene som er kommet nå var at man følger API-krav til rette rødstrekk inn og ut av pumpene, kompressere og ventiler. Og den har gjort at man reduserer risiko for kavitasjon og forbedrer strømningsforhold som reduserer støyen. Det ble fokus på ny type perforering i vindvegger. Merkelig nok en helt sånn statisk, ikke roterende ting kan være et kjempeproblem når det gjelder støy. Det har vært et problem med disse perforerte vindveggene vi har brukt tidligere. At når det begynner å blåse litt, så hyler de.
Og det har vært ny type nå som har blitt utviklet. Det ser sånn ut. Og dette har gitt kjemperesultater. Det ble utviklet ny type innbyggingssystem for pumper, spesielt samarbeidsprosjekt med NTNU og pumpeleverandøren. Så her ser vi en leverandør som faktisk tar støy alvorlig og har gjort noe med det. Vi fant ut det var veldig god HVAC-design. Bra bruk av primære og sekundære lydfeller. Bruk av landstrøm i tilfellet her selvfølgelig bidrar til å redusere støy på plattformen. Vi assisterte Statoil med krav og råd i forbindelse med kravspesifisering og design og bygging. Utsjekk av boligkvarter som var en annens design engineering. Og hele boligkvarteret er jo vibrasjonsisolert fra plattformen. Det har ikke vært noe målte problemer med dekksvibrasjon, helkroppsvibrasjonsnivå på plattformen. Og så har det vært generelle gode tekniske løsninger og tilfredsstillende romabsorpsjon. Akseptabel luftlydisolering mellom ulike områdene. Det er ikke bare støy vi med her, det er akustikk i tillegg. Så har vi muligheter for audiometrimålinger i hospitalet på plattformen. Og det er viktig for å følge opp personal som er ombord. Og så har jeg nye erfaringer med en ny operatør. Det var Statoil som var ansvarlig for, som driftsansvarlig under, under engineeringen, men det er GDFSUS som er operatør nå etter oppstart. Og da tar vi fin tid til slutt i oppsummeringen av det hele. Selv om man bommer litt med å ikke få tid til å følge opp leverandører og pakker og sånn, og ikke klare å få til det man vil i den fasen, så kan man ha gode erfaringer med mye engasjement i commissioning-fasen. Hvis man har kvalifisert personal som følger opp og er med, aktiv med gjennom hele den perioden, som kan fange opp problemer og gjøre noe med det der og da, som ofte er veldig enkle tiltak som skal inn og skal gjøres noe med, så har vi flotte muligheter til å gjøre korreksjoner underveis og komme til et bra resultat. Og det er mulig at vi kommer i mål da. Hvor stille kan vi få det til slutt? Takk for meg.